Det er jo mange sykdommer og lidelser i vårt samfunn som fortsatt er forbundet med tabu. For oss så er det viktig å kunne skape et rom hvor mennesker med ulike forutsetninger har mulighet for å møtes, snakke sammen, oppleve ting både intellektuelt og følelsesmessig, for å også alminneliggjøre disse tabuene, fordi at det er svært å løfte alene, det er nærmere å løfte i fellesskap.